Nå skal du få bli med på de tre første hølene på Steine Disc Golf-bane. Skal forklare litt regler underveis. Vi er tre karer som spiller. Og vi følger de tre første hølene av de 12 hølene. Når du har sett hva vi gjør det på de tre første hølene vi kaster, så regner jeg med at du forstår litt gangen videre i det. Etter utkastet er det alltid den som ligger lengst unna kørga med sin disk som kaster. Etter Christian hadde kastet, så var det jeg som lå lengst unna. Når du skal kaste, må din fremste fot være bak der disken har landet. Nå er vi inne på høl 2. Da endrer vi rekkefølge. Det er den som har færrest kast på forrige høl som kaster først. Christer klarte på 3 kast, jeg klarte på 4, og Christian klarte på 5. Så det blir rekkefølgen Christer, meg og Christian. Ja, fin sving rundt. Med likt antall kast på forrige høl, så beholder du utkastrekkefølgen fra forrige utkast. Ja, bra kast! Bergen, gutt. Ja, 2. Altså et par. Nei, unnskyld. En birdie, 1 under par. Et kast mindre enn de 3 som er vanlige og kan klare på den her.
Det var litt om reglene og spillets gang. Vil du ha et poengskjema, kan du laste ned fra PDF-en under her. Du kan følge det i nettsida Disc Golf Metrics, eller du kan bruke appen Udisk. Lykke til!